Hei, og velkommen tilbake til kanalen. Jeg Ann-Lott. Eller kanskje Charlotte. Du ny på kanalen, eller ikke har gjort det enda, så husk å subscribe. Det overraskende lett. Det bare å trykke på den lille... Hvis jeg blir det der, eller der, tror jeg. Det lille bildet av meg nederst i høyre hjørne. Eller trykk på subscribe-knappen. Jeg blir veldig glad hvis du gjør det. Det kommer også videoer fra PT-timer etter hvert. Så stay tuned. Let's go breakfast shopping. I denne videoen skal du få være med på en treningsøkt. Treningsprogrammet mitt satt opp av min PT, eller min performance coach, Alexander Hallafors. Og programmet tilpasset til mine mål og mine utfordringer. Jeg starter økta med dynamiske strekkøvelser for å åpne opp i hofta. Og det jo egentlig det veldig mye av treningsprogrammet mitt går på også. Fikse bevegelsen i hofta mi og få mer kontroll på bevegelsene. Så har jeg 4 sett med markløft. Så har vi hip thrust. Her så gjorde jeg det i booty builder-maskinen. Og til slutt utfall bak. Fokus på å holde vekten av kroppen på det forreste.
og få rumpa til å gjøre mesteparten av jobben. Nå skal jeg lage smoothie. Bruker ofte mandelmelk, kefir eller viola. I dag skal jeg bruke kefir. Denne blandingen veldig god. Jeg tilsetter litt ekstra spinat. Jeg har også oppi kreatin. Skal jeg hive meg den her, så skal jeg finne en bysykkel, sykle til jobb.